بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شعبوت غوستغا. الله سبحانه وتعالى has sent us in den Werden für eine welche Hochzeit. Und wofür hat Allah Ta'ala sent us in den Werden? Fordi han ønsker, han vil at vi skal følge hans awamir, hans ordre på slik profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam utførte dem og har vist og lært oss. Den mest viktige befalingen av Allah subhanahu wa ta'ala etter iman i islam er salah, namaz, bønn. De fem daglige bønn. Og for at de fem daglige bønn skal bli akseptert, så er det viktig å ha wudu, ghusl, at man er ren fra urenheter, klærne er rene, plassen man skal be er ren, at man ber mot qibla. Det er mange fara'id som må til for at salah skal bli godkjent. En av de viktige tingene er også tiden av salah. Allah Ta'ala sendte Jibrail alaihissalatu wassalam to ganger. En gang i begynnelsen av salatid, at her begynner salatul fajr, nå begynner salatul zuhr, nå begynner salatul asr, maghrib, isha, og så på slutten, at nå er det sluttiden av fajr, sluttiden av zuhr, sluttiden av asr, maghrib og isha. Så profet sallallahu alaihi wasallam ble opplært dette veldig grundig. Og vi har blitt opplært dette for å fortelle oss at det å be salat i dens riktige tid er veldig viktig. Allah Ta'ala sier i Koran, inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. At man må be salat innenfor dens tidsrammen. Innenfor tidsrammen til salat. Så derfor er det viktig at man ikke ber salat på feil tid. Og en veldig detaljert video, både på norsk og på urdu, har jeg laget, og linken finner dere i deskripsjonen, inshallah. Så må Allah Ta'ala veilede oss, gi oss hidayah, og anledning til å følge det som er rett. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله